Han har hatt det bra I hele sommeren. Ja, det spretten kar. Han så fin. Han svær? Hvor stor? Han ganske stor, ja. Han veldig stor fra tidligere. Ja. Hvor mange kilo? Rundt 20 kilo, tenker jeg. 20? Ja. Men jeg har, dette gammel norsk bær, som farger, så den ikke så stor som den. Det norsk hvit. Så det som du tar på dagens her før, den... Jeg har hatt lam på 32 kilo av de, og de veldig store, det forskjellen. De avlet for vekt da? Vekt, ja. Men de litt annerledes I hodet? Ja. Ja. det. Så. Det ikke så mye flokk? Ja, jo, det jo flokk de også. Ja. Ikke på samme måte? Nei, men du kan jo avle litt på det også. Ja. Så det en avler så tar jeg til beste avlestyret hele tiden. Så lukter hver skjøye hvordan de oppfører seg med lam og alt. Så det går veldig bra. Det veldig viktig at du har et gode avlestyr for å få dette til. Så vi har blitt mistet noen I år, da. Det var det jeg gjelpte. Så var det det var det. Ja. Hvor mange har du hatt alt det da? Jeg hadde over 300 lam. Så det var det borte? Tre. 3 kilo så borte. Men der, vi hadde gaupeprosjekt for 2003, og for det visste så mye lam I Vestmarka. Vi samarbeidet med Rysker også, da stod gaupa på over 76% av tap I Vestmarka. Og det var godt å få det bekreftet at det gikk I tullet. Og det som problemet at det greit at vi får erstatning for noe av lamma da. Men de søyene som visste lammene sine, de får juletrend som må slakte snøsen. Og det får vi ikke erstatte for. Vi får bare slakte oppgjøret. Men du tar gaupa året rundt, eller det bare på sommeren? Hvis det hadde vært mulig til året, så tar de noen skar mat hele året. Men det dyr, men går det hvor du tar på hele året? Nei, jeg har ikke skaven når du er hit der. Jeg har hjemme. Det kommer ikke når du er hjemme. Gaupa? Nei, jeg har bikkjer. Du har bikkjer, ja. Det tar du. Så holder du unna. Ja. Så du har jo ute om vinteren? Jeg har dem ute frem til lamming. Eller før jeg tar inn I midten av mars, og så kløtter jeg alle søva da. For å se hvordan holdet og så har dem inne til lammingen over. Så, ja. Nå kan jeg begynne å dele opp her. Det nå tar jeg først, dette rulleskine som jeg kaller det. Bare en slags kniv det du har egentlig? Ja, bare en skarp kniv. Det bør ikke være bare en skarp, det det som viktigste. Rulleskinnen bruker du til å lage rulle, da? Ja, du kan ta det andre skinn og rulleskinn også. Ruller det rullesylte? Det gjør du mer sånn pålegg? Ja, rull, ja. Lammerull? Lammerull, ja. Da bare ruller den sammen, eller har du mer? Ja, jeg kan... Du har ta egen kurs på det. Ja. Ja. Jag tänkte lite I det till nästa år att vi skulle ha lagat sådana matlagningskurs efterpå att vi fälles också hade lagat rull och att vi hade lagat spötterna från de forskjelliga delarna. Ja, det var kämpa. Får se här. Din, det går att sysa med de två här, inte sant? Ja,
Ja, bare hyssing. Ja. Ja. Og så legger på krydder etter hvert som den ruller den sammen. Krydder jeg inn i her. Ja, ja. Og så kan du sy eller ta hyssing rundt. Herlig. Det var sånn vi alltid gjorde før. Og så koker du den da? Ja, koker den. Legger den i vannbad, ja. Koker den i vannbad. Og så når det ferdig kokt i noen timer, så har du i et klede, utevar eller noe lignende. Og så press. Og så press. Du kan bare ligge den under et bordbein eller stolbein eller et eller annet, så det er press. Vi har jo sånn rullepress eller syltepresse. Noen, du kan sikkert få kjøpt det. Man får kjøpt det på Askeladen eller på... Ja. Hva heter den mølla? De har sånne. Ja. Du må ikke ha sånn presse, du kan bare legge opp i fat eller noe sånt. Ja, stein opp på fjellet. Ja. Bare et eller annet så du presser det sammen. Ja. Og så den hyssingen, den kan du bare dra av når den er ferdig. Så det er for at det skal klistre seg sammen, da, rett og slett? Til at man skal kunne skjære den? Ja, ja. Da blir det sånn rull. Saltlake. Ja, saltlake. Det kommer den, ja. Ja, ja. Du kan... Ja, etter at du har kommet, så satt du på stein. Eller, ja. Det er sånn at det skal presse sammen. Ellers så bare går det i oppløsning. Kan det ligge i saltlake da, som du sa, eller? Må ikke det. Nei, må ikke det. Du kan... Nei, det er ikke det. Det er sylta du ligger i saltlake. Ja, ok. Ja, det må ligge kjølig da. Det er kjølig, du må frise der. Ja. Men når den presses, da ligger den kjølig, ikke sant? Du må ikke ha kjølig når den presses, det er bare noen dager det. En dag eller to. Den er, ser at det er fast, fått fast farm. Så det er ikke noe langvarig. Det er bare sånn at du får en fast farm. Ja, så hvor lenge skal den presses? Til det er et par dager. Det holder det. I romtemperatur? Kjelleren, ja, kjelleren eller hva som helst, ikke romtemperatur. Så er det en liten syltepresse som ja, så kan man sette i kjøleskapet. Ja. Ja, det kan hende å holde over natta også, den pressingen. Ja. Jeg har lært litt om... Er det så, det er dere hjemme og lager? Hva? Kan dere ta hjemme og lage rullene? Hvor skal vi ta bogen? Så tar vi det fra bogen. Det er frambeinet som er der. Her er det, ser at det skiller seg. Så det kaller du bare bein, det er ikke lår? Ja, det er jo ikke lår. Det er bogen, da. Hva bruker man det til? Du kan saltre, og, eller bare lage som steik. Men jeg, min, det jeg liker best er at jeg saltre noen ukes tid. Tørrsalter, ja. Og så kapper jeg beina, og så koker jeg akkurat som pinnekjøtt. Det er så godt. Saltkjøtt. Ja, saltkjøtt. Jeg har en egen øyne i Hellas, for jeg sa, jeg har ikke det. Jeg er på Skiathos. Og der får jeg lammekjøtt. Og der tar jeg først og koker det, og så griller de det etterpå. Så det kan du også gjøre. Som salt... Ja. Men du sier, du saga, bruker du bare vanlig sag der? Ja, du kan bruke en, jeg har jo den kjøttsaga der borte, men du kan bruke bærfil eller vanlig. Vanlig sag også. Hvor har bare... vi bruket snekkersag på bøkken? Ja, du kan bruke snekkersag, ja. For det synes ikke jeg var noe bra, for jeg har en liten baufyll etter min gamle mor. Ja. Og da, på sånne småting, så har jeg brukt det. Men så trodde jeg at jeg måtte gå ned og hente, da, en sånn, hente to sånne V-sager. Ja, ja. Og det var ikke noe veldig kutt, altså. Var ikke det? Da var en baufyll mye, mye bedre. Ja, baufyll er beste. Ja, hvertfall. Ja, baufyll er beste, men du kan bruke vanlig sag hvis den er skarp nok. Ja, det var ikke det da. Da må du bruke fila og filen, og så, ja. Jeg brukte marionettsag, ja, når vi fikk delte gris her for måneds tid siden. Å, ja, ja, ja. Det var helt suveren. Ja. Marionettsag? Ja. Batteri driver bajonettsag. Du kan vise her hvordan... Jeg brukte en baufyr på en bilkrema en gang. Og da
men da blir det blåfarge, for det var noen blått belegg på. Ja, det ikke noe særlig. Det men det et... blåfarge på firma her borte, det som heter Navestad, der får du kjøpt all den redskapen du trenger. Navestad, her rett av på Horsløs. Her det fyr? Ja, visst. Her! Så legger jeg et vått håndklum her igjen. Ja. Sånn. Du kan bare la så legger du bare sånn at det blir et tett og hvitt. Dekker godt under, og må snu til litt av og til. Og du bare legger sånn, og så snur du det. Ja, ja. Du, ja. Ikke sånn at du gnir det inn med salg. Nei, det glir seg. Det legger seg på litt. Ja, ordentlig. Men har du det bare, legger du det bare oppå, eller tar du det glir seg salt over også? Jeg legger det, jeg må passe på at det dekker alt. Alt sammen, ja. Ja. Salt over igjen, eller? Balje, da, eller tar du? Ja, balje, eller... Så det, du legger det så det blir... Helt dekket av salt med salt? Ja, men ikke sånn... Ja, helt... Du legger mye salt da? Nei, ikke så mye. Jeg kjøper 25 kilo sikkert. Ja, ja. Du legger det i salt sånn at saltet over. Ja, men ikke sånn... Jeg vet ikke... Ikke skjønner at det ikke er en lak. Et par never er det... Ja, i hvert fall 2-3 never. Godt med salt. Det er viktig at det er godt med salt, altså. Det er viktig. Må du da vanne ut igjen? Nei. Nei. Jeg gjør ikke det. Nei. Men det spørs hvor lenge du har latt det ligge med. Da må du vanne ut. Men jeg gjør ikke det når denne bogen vanner ikke ut. Og da legger, hvor lenge ligger det da? Ja, hvis du kan legge en uke, og da må du fryse den her. Hvis du legger det lenger, så behøver du ikke fryse den her. Men da fryser du når du skal bruke det igjen. Ja. Du kan, altså det skal ligge en uke, og så fryser du, så tar du. Ja. Ja, for det, jeg har opplevd, og for eksempel oksetunge, ja, som du selvfølgelig ikke skal vanne ut. Nei. Men hvis den blir for salt, så er jo alt ødelagt. Ja, det er det. Ikke sant? Ja. Det synes jeg alltid er så vanskelig. Skal vanne ut, eller skal ikke vanne ut? Ja. For noen regel så er det akkurat passelig. Ja. Nei, naboen min lagde sånn fjennarbeid i fjor. Han hadde salt av det, så det var ikke spisende. Nei, så det er sånn. Ja, det er det. Men sånn bok tror jeg du kan vanne ut hvis det er litt mye. Ja, du kan sånn det. Sånn som en skinkekno eller sånn. Ja, men hvordan kan du vite det? Kan du kjenne på det på kjøttet at det får salt eller noe? Det må jo smake. Det står litt smaker. Det står litt smaker av tun også, litt av tider og sånn da. Ja, jeg er ikke noe spesialist, men jeg, sånn er jeg gjør det. Jeg er ikke noe sånn, jeg er ikke Hellstrøm. Nei. Jeg er ikke Hellstrøm. Ja, jeg er bare som vi gjorde det hjemme. Det er ikke noe annet. Men nå til pølsekursen så er det her da utmerket kjøpt opp i pølsen. Ja, så dette deler vi nå på. Så vi bærer og tar ut pengene. Ja, det er godt. Så den kan du bruke til pølser da, ja. Så har du den andre bogen. Den kan du skjære til koteletter. Mm. Er det koteletter på koteletter? Ja. Eller kan du bruke det for en kanskjøtt? Jeg
hvis jeg finner virveren, så gjør jeg det. Men du kan også skjære det sånn tilfellig også. Det, ja. Ja, om du selger året rundt. Men det er noe på sommeren også. Ja. For det er noen lam som er litt små på høsten, så har de over vinteren, så setter de på beite, da blir de veldig fine. Mm. Og noen blir påskelam også. Ja. Så som vi snakket om, så blir det, er det kanskje mulig å bestille lam fra deg og ja. Få det... Slaktet og, ja. Og partert. Ja. Det går an det. Ja. Og så var det storførkjeft da. Da må man gå flere sammen kanskje. Ja, da må man gå flere sammen. Dele et helt dyr. Det er snarere. Ja. Ja. Det er noen katt eller noe. Det er jo mye kjøtt og storførkjeft. Det var fint da. Ja. Dette kan nakkekoteletter. Eller koteletter til farrikål eller ja, hva som helst. Ja. Så det er sånn at man bare kan steke på pannen? Ja. Og de kan vi bruke til persen også. Ja, kan det. Hva sa du litt? Det bruker vi også til persen. Persen i dag. Vi bruker vi maksimalt av det vi kan, så bruker vi til persen i dag også. Og så kan vi... pinnekjøtt. Dere av det. Da deler jeg opp her. Hvor stort, hvor mye veier det landet her? Rundt 20 kilo. Mm. Så nå skal vi... Dette er kotletta. Du kan lage en sånn kappe her. Så blir det bare sine, men nå tar vi hele med kotlettkammen. Når vi skal lage pinnekjøtt nå. For det blir kjøtt. Pinnekjøtt på skjær, kan man bestille det til jul, for eksempel? Pinnekjøtt på skjær, kan du kjøpe det? Ja, ja, det gjør det. Jeg sendte den og fått laget den hos brødrene Rita. Og så har jeg fenalår for å lage det der også. Du skal saltre, så salter du først her, så legger du ned i en balje, og så salter du her. Samme gjør du på andre, den andre også. Og den bør du sjekke litt av og til, og sjekke at saltet er over hele. Det skal bare dekkes med salt, ikke noe, det er ikke noe mengde, det skal bare dekkes med salt. Liksom. Dekkes ordentlig med salt, så det trekker inn. Fint eller grovkorn saltet? Jeg bruker bare grovkorn, eller sånn havsalt som jeg kjøper, felles kjøper jeg. Da får du 25 kilo sekker. Ja. Da har du det. Det går an å gå sammen da. At noen kjøper så at... Eller en kjøper så kan du dele på det. Ja, tror du får 1 kilos... Lang holdbarhet på i hvert fall. Ja, ikke sant? Det er det. Det er ikke noe tapsprosjekt akkurat. Og når det er ferdig, dette lar ligge en uke i salt. Og så henger det opp til tørk. Jeg har en gammel bastu jeg tørker i. Og når det er ferdig tørka, så skjærer det opp i tre. Deler i tre, og så skjærer det sånn etterpå. I pinnekjøtt? Ja, da blir det pinnekjøtt. Først sånn, og så skjærer det sånn som pinnen, stykkevis. Da henger det til det blir tørt selvfølgelig, men hvor cirka... Det spørs temperaturen, ja, det der hvor den henger. Ja,
Men det snakk om uker eller måneder? Nej, det noen uker. Ja. Du skal jo være ferdig i jul. Ja, det må du gjøre. Ja. Det jo opplagt. Ja. Så, ja. Hvor lenge hadde du saltlaker? Ukes tid. Ja. Ja, er det saltlake? Nei, tørrsalt. Ja, du kan bruke saltlake. Det er valgfritt. Men da må du ha kortere tid enn hvis du bruker saltlake. Ja, litt kortere tid. Og lengre tørketid, da. Ja, faktisk. Ja, litt kortere. Ja, det er nesten det samme. Det blir, du ser at det, saltet går over til når det er... Ja, lammet er jo ikke helt tørt, altså da, da går det, blir det nesten som saltlake. Ja. Som, som der. Ja. Ja. Kan, kan jeg ta, vi har et lam som vi har frosset. Kan vi ta det opp og salte og så fryse med det? Ja, går det. Ja, det går fullt mulig. Sånn, ja. Dette her er sadelen. Her er indrefileten. Og her er ytrefileten. Så, og her er veldig mye fett. Jeg synes det fint, det gøy. Fett er det. Hva heter den spesielt akkurat der? Nei, det, det er fett, det. Det er bare fett, fordi ja. Sånn som heter sånn nyretalg og de har forskjellige... Ja, ja, nei, jeg kaller det bare fett, ja, men ja. Det er kanskje... Det er, nyrene har jeg sittet her. Ja. Når det henger opp, så kommer nyrene her inne. Er det også sånn som man bruker pølser? Bruker du det fettet nå? Det skal jo, altså, fårefett skal jo være veldig ytlig. Ja, altså, jeg driver og kløpper seva. Så er det, det der hjulet er litt sånn feit. Mm. Da blir jeg, får jeg smørt hendene. Ja, det er så fint. Så la meg litt. Ja. Er sånn, egentlig skulle jeg ha kløpt hele året, så hadde jeg hatt fine hendene. Det er veldig bra. Så det smelter du det, eller bare tar du på det sånn? Altså, ja, bare ta på det. Du bare tar på det sånn. Ja, du kan smøre av ansiktskrem. Jeg vet ikke. Jeg har bruker du det til noe annet? Lager du noe såpe eller? Nei, jeg har ikke gjort det. Nei. Men jeg, du kan gå dit til kjøttmeisen hvis ikke du har det. Ja, det er fula synes det er veldig godt. Putt vann og salt inn i blodklubb. Ja, det kan du jo se da. Bare for å... Det var det vi tok fett i grisene når vi lagde blodklubb før. Så jeg aldri lagde blodklubb, det var mor min som gjorde det. Så... Og da lagde vi godflug, og den som var blitt kald, den stekte vi dagen etter skiver, og så hadde vi sukker på. Mm. Det er veldig godt. Så, ja. La den skjære. Her sitter også mørgra her også, men jeg vil lage en stor sånn mørgran sitter her, den kan også skjære ut. Hvis jeg liker å lage en stor steik, lammesteik, så da kapper jeg den her. Da får du mye kjøtt. Får du veldig mye kjøtt. Dra litt ut her. Se her, en stor steik. Veldig stor steik til mange gjester. Du får invitere naboene. Ja. Og du kan skjære et tvers. Hvordan tok du nå, når du liksom vurderte akkurat... Nei, jeg tar det her. Ja, der ja, akkurat. Du kan skjære med kniven, treffer lettet. De er naboer, skjønner vi, bor på Skåne. Åja! Invitere damene. Ja. Gjør du det, ja? Mor og Sigrid. Åja, yes. Da har du sett sammen min som går på nedsiden der nå. Følg deler av lammet. Det er bildene våre der, ja. Ja, vi har flyttet dem nå. Ja, deler. Altså, lammet her skal jo delvis serveres i morgen og bli pølser. Ja, ja. Ja, ja. Altså, den her tar vi vare på, men skal vi lage pølse av dette? Av etterklart? Av en eller annen, for vi trenger nok kjøtt i pølsen, altså.
Det... Ja. Men du kan ju bara skära upp och visa ja. På det. Så. Ja. Ja. Det är så underligt att man ska lära och bena ut. Ja, det går an det. Ja, men det kan vi ju göra. För det ska bena, för vi, ja. Vi brukar det till kvällse. Ja, det bara gå in i det. Ja, det har väldigt kjekt. Men dette er jo, jeg vet ikke om dere har vært borte i eikjøtt da. Eilår, det er ganske mye å dele om. Ja. Det er, ja. Så det, nå har jeg gjort sånn, du kan også skjære over der, og da får du mønbra også til. Jeg synes det er veldig fint med så stor sånn sabel. Det er veldig, det er innerfilen, ser du ligger her. Og ytterfilen er det der ute. Men du kan også skjære koteletter her også. Ja. Jag tänkte vi tar vara på den och den till en annan gång och så ja. Och så kör vi. När du är i butiken, vet du, är det vad kallar de den då? Är det har du sadeln i till? Sadeln och mörbran. Då kan det skära här sån men skär de det upp till koteletter vad är de andra de första Ja, då skär det detta kotlet. Det är någon som skär hela skära här. Så du får hele... Er det det som er karé? Ja, du kan... Ja, det er litt lange ja, pinner. Ja, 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 det er karé. Så ja, det bildet, det lager du. Og hvis du lager sånn lange kroner, da bruker du den biten. Så det var en restaurant som ringte meg ut på hvor mye jeg tok for landkarré. Da spurte jeg hva jeg skal gjøre med resten, da. Man skal bare ha det. Ja, det er det som er stilig. Det er det vi snakker så mye om nå, må folk til å spise hele dyret. Ja, det er bra. Til en, ja. Det er fantastisk. Da får jeg en stor mødebrann hvis jeg kapper den her. Skal jeg gjøre det? Ikke på delen, for den her, kanskje. Og hvis vi får nok pølse. Ja, bare kapp, bare kapp. Da er dette nødre, da. Er det liksom nederst av ryggen av ja. Overgangen? Ja. Rett av fettet. Og det er sadaen. Det er sadaen, ja. Det er sånn du vil, da. Alt er godt. Men det trenger litt så forskjellige tider, gjør det ikke det? Ja, det. Ulike stykker. Ja. Kanskje du kan... Det er jo helt som du har nå. Ja. Krydder, eller? Jo, krydder er mest sterkere, men det er krydder du liker. I ovnen, da. Ja. Det er sånn du deler opp på de... Ja, alt er ulikt også, så ja. Samme prinsippet. Samme prinsippet. Hva du liker selv. Ja. Men som sagt, jeg er ikke annet enn det jeg har lært hjemme. Jeg holder det, ja. Det er god kunst å være med, så. Det er mye. Nei. Vi lagde jo all maten selv. Vi hadde kuer, og så var det en kalv. Jeg var 6 år, så jeg begynte å leke i fjøset og var 17 år. Han hesten tok det fram, øksammeren, skolen ned og slakten. Da grein jeg. Ja. Det var ikke noe over dette den gangen, men jeg skjønte jo at det måtte være sånn. Det var ikke ofte sånn at man bytta med naboen, så man liksom ikke spiste sin egen gris på. Hvertfall sa ja, det til barna. Ja, sånne villagriser var jo det. Ja, ja altså, jeg var imot fra Sundhøy, du sier at det var sånn der også. Men, ja, nei, ikke sånn hjemme hos meg, så hadde vi 5 griser. Alle bønner hadde 5 griser. Ja. Vi reiste en bil rundt og solgte, så vi hentet. Vi hadde egen grisekasse, som vi hadde bort på vogna, hestevogna. Og så hentet vi om våren. På Skuregården, og så kjørte vi hjem, og så hadde vi foran hele sommeren på litt på skylder og skommemjørk, fikk hjelp fra Meier. Og så gikk en bygdeslakter, han Ingvald Andresen, rundt på hesten og slakta. Ja. Og da fyret bryggebanen tidlig om morgenen, så det skulle varmt han komme tidlig. Skåle? Ja, skåle. Skåle hesten, og så... Og da tok vi vare på alt blodet. Rørte med vann i. Ja. For at det ikke skulle gå det veldig. Ja. Ja, det har han fortalt, måtte røre hele tiden, eller så? Hele tiden. Med litt vann. Så ja, så lagde vi klubb. Om jeg husker rest, så parmaskinke fores vel også på rester av osteproduksjon? Ja, det kan du også, det vet jeg ikke. Samme type skinke som ble laget den gangen, ja, altså, de fortsatte å gjøre i tallet. Ja. Ja, vi lagde jo, hadde jo alltid 4 stegeskinker, og da salta vi det på høsten, og så var det ferdig til... Nå gjør ikke den god, da. Det lå saltet ute i mars, og så hang det opp.
Og da hadde vi... Hva sa du? De skal ligge og sove lenge. Ja. Ja, da kan jeg roe meg ned litt, for at vi har ei vi kjenner som er halvt italiensk. Ja. Og hun har noen gode innspill på dette med skinke. Ja. Men hun mente det at det var jo snart tida for å ta det opp, og nå har de ligget salta ned i ja, 4 uker. Ja. Hvis... Ja. Ja, du kan ha god tid. Ja. Du har god tid. Ja, for vi hadde jo spekematt hele året. Det spekket ikke, for det var en del av maten. Så, vi lagde alt sylta selv, og det var kjempegodt. Og det var av huet, rett og slett bare grisehuet. Ikke noe annet. Jeg lagde sylta av et godt grisehuet nå. Ja, ja. Ja, det blir veldig godt. Det blir kjempegodt. Og så sydde vi ruller. Og så hadde... Nei, jeg er søsteren som sydde mye av det. Fikk jo skje om det. Og da hadde vi lagt det på stabber, hadde 11 ruller. Det var 12, ja. Da hadde vi lagt en stabbekasse, da var på hesten, og så hadde det kommet snø, og så hadde Ajax, her har vi ikke rømt dagen før. Aha. Ja. Og han hadde vært oppe på stabber og finnet en øyne og gjemt. Men det var i Nysnes, så vi fant dem igjen. Da. Han hadde bare spist opp igjen. Men du, hvis man vil lage lammerull da? Ja. Hva skjærer man løs? Det er siden av det da. Eller var det det vi så på andre steder? Det er aller kjærst. Ja, ja, ja. Det er lammerull. Så kan du ta noe annet kjøtt og legge i den rullen også, for å få mer kjøtt. Det ja, spe på litt, ja. Ja, spe på. Det er fullt opp. Det er faktisk enklest å sitte på kjære på. Vi kan bare kjøpe bussen til vi nå, da, så har vi alt dokumentert. Ja, det er mye. Det er mye. Ja, det er skummelt, da. Det er mye. Det skal dere gjøre etter å søke det. Ja. Du kan gjerne vise ut det her, hvis du har mulighet, så får alle for at det skal... Jeg gjør jo ikke det, aldri, men jeg har gjort det på Sørfjell. Du kan bare spørre om det, altså hodesylte av gris, men hva med... Det er ikke noen tradisjon på Østlandet med å bruke sauehode? Nei, sånn det, nei, ikke det, men det er kjempegodt. Ja, mm. Ja det er bare... Det, jeg spiser ikke øye, men jeg spiser alt andre. Så kan du forklare det. Hvis er det utsiden eller innsiden av låret du er på nå? Utsiden. Ja, nå er det på utsiden. Mm. Jeg er ikke noe spesialist på dette her, det er ikke det jeg gjør. Det er beina. Helt, ja. Er du på siden? Nå er du på siden av beina her? Ja. Ja. For det er med vår sånn surret stek, er det ikke det? Ja. Ja, det er det. Altså, sånn Provence. Ja, ja, ja. Provence-lam. Ok. Da skal du ha brødsmuler og urter og, ja, du okay. Finner det på nettet. Er det For egen del så er det færrest mulig ingredienser. Ja. Jo mindre, jo mer smak sånn. Det er jo veldig lett å skjære til mye pent her når det er grunnet. Nei, vi kjenner sånn som det har skjedd noen år fra tid tilbake som gikk på innmarksbeite like rundt huset i Eidsvoll.
Ja. Ja. Men, ja. Men, var det, gøy, det var gøy, ja. Det var lårsteik. Ja, sånn hele låret. Men er det jo gøy på jakte? Ja, men jakte stort sett av natta. Og det vi oppdaget at den gøypa gjemte faktisk kadavra. Hva sa du? Kadavra? Ja, gjemte dem. Så hadde vi ikke hatt selger på lamma, så hadde vi ikke selger. Men dere fant de faktisk, altså? Ja, for de hadde sendet på alle dem. Ja. Først så fant de. Ja. Kunne du bruke de? Nei, det var på sommeren, altså. Det var flyverket, kom de med en gang. Du får redde gjøte deg sånn bergsprekk i åpne tre? Nei, under kratt. Under kratt så dro de jøntere. Så jeg hadde mot det krysspeilene. Jeg hadde to sikker som peilet for å finne dem. Nei, nå har vi fått opptatt at det ikke er noe som bruker finne avhengighet. Men har du selv sett gaupa, eller? Ja, det var en som tok et råd borti skrivbakken for mange, mange år siden. Eller mange år siden. Og den kom tilbake hver natt, for en rådyr hadde helset seg fast i et trapp. Så kom tilbake, og hver natt spiste på det rådyret. Det var tomt. Men det er den ene gangen, eller? Ja. For de er veldig sky, er det ikke det? Jo, veldig sky, men de er veldig smarte. De har full kontroll på hvor du er. Ligger og lurer. Ja, det var han ene som var på det gaupeprosjektet hos oss. Han hadde vært mye på gaupejakt, og så hadde han følt sporet gaupe da. Og så hadde han blitt sliten, så hadde han hvilt seg litt da. Da hadde gaupen lurt, kom tilbake litt over bleien. Hvor mange gauper er det i Asker og Bærum? Ja, det vet jeg ikke. Det er ikke mange, men de gjør en god jobb, for å si det sånn. Ja. Jeg kan høre den noen ganger. Han hyler, han skriker, og det er noe sånn... men han har vært der rundt huset hos oss. Og jeg har hørt at han har vært... Er det mye, altså er det kattelyd? En slags sterk kattelyd. Litt sånn fres. Ja, men altså lyden. Nei, kattelyd. Nei, lyd. Nei, det er ikke noe. Den går gjennom marg og bein egentlig. Er det mer skremmende lyd? Det er litt skremmende lyd. Jeg tenker de dyra, hvis rådyra eller de hører det, så blir de lamma av skrekk, tenker jeg. Ja. Men de lager jo ganske fæle lyd selv, hjort og elg og de lager jo grusomme lyder. Ja, det gjør det. Det er nesten en etterfeil. Ja, det gjør det. Jeg gikk som gjeter i Vestfarka før drømmejobben. Ja. Og da hørte jeg plutselig noen braking opp i skreven. Jeg gikk på en sti mot Lykkespånd da. Og så stoppet jeg, og så kom det et rådyr, satte meg ned på huk da, kom det et rådyr i full fart mot meg, med en bok, det var simle da, jeg. Og så kom det en bok, rådyrbok etter, og så når rådyr så meg, så letta det over, 3 meter opp nesten. Men han, bokken han stoppet og begynte å brøle, var irritert for at jeg var der og forstyrret han. Han gikk på øvelse av brøla. Nå hadde jeg det her nesten i maks. Ja, betyr det at den bukken ville ta den lille? Nei, han skulle jo ha brøla. Han skulle jo ha brøla. Opp i halen. Ja, han ville opp i halen. Det var jeg som forstyrret brøla oppleggen. Kanskje han så på deg som en konkurrent? Ja, sånn. Ja, ja. Hvor lenge var du gjetter da? 12 år, så ble jeg slutt på det. Ja. Hvorfor slutta de? Det ble sånn sammenslåing mellom Asker og Bærum og Lier. Som nå heter det Vestmarka Beiterhuslag i stedet. Ja, det ringer gjetter da? Nei, hver har vakt jeg ute selv. Oi, man bytter på? Ja. Må du være ute hele tiden da? Ja, jeg gjør det. Ja. Eller må. Jeg liker det. Ja. Det er drømmejobben. Ja. Hvordan er det veldig lurt i forhold til rådyr og sånn også? Da? Ja, sånn som jeg har sagt, at gaupa har jeg full kontroll på meg. Ja. Den er så smart, ja. Men er det jerv og sånn der da? Nei, heldigvis. Nei, det er noe dritt, ja.
Men hadde det vært annerledes hvis du hadde samlet sauene på kvelden på en måte, så at hjelpa kanskje ikke kom dit da? Jo, det kan du vet, men sånn som Vestmarka, der er det tett skall helt klart. Ja, jeg vet. Og jeg vet om man har prøvd det andre stedet, men det er så lett for at når man går på samme beite, da blir det innvollsorm. Ja, okay. Så det er, jeg kjenner situasjonen, det er nesten ikke problem med det, men jeg vet andre steder som har det på innmarksbeite, det er et stort problem. Mm. Fordi det er, ja, så det er rett og slett avføring. Ja, beite blir smittet. Ja. Ja. Men flødde sauene mye på seg? Er det store områder? Nei, de har sånn, går et åttetall, skal vi si. Hva? Mm. Eller runde da, så går det tilbake. Hæ? Hvor er det de går? I Vestmarka. Ja, men hvor er det? Nei, det rare er at den, et lam som har vært med mora si, hæ? Vil du gjøre det samme? Går samme til året etter. Ja. Så hvis jeg har noen søyer som dro til Sylling, okay. Da vil jeg ikke ha dem. Så de blir slapp. De må Sånn vil jeg ikke ha det. Nei. Og så hvis det er, også vi har hatt et problem at folk åpner grinene. Ja. Mange steder. Særlig syklister har veldig dårlig tid. Vi ikke gå av sykkelen to ganger. Nei, så du må gå av sykkelen, særlig oppe bakken mot Soløy da. Det har vært et stort problem. Så jeg kom der, jeg har også kuer på skaven, og så går det beiter, og så kom jeg der, skulle til Sylling for å se etter noe sau der. Så kom jeg akkurat forbi Brenna mot Soløy. Og da kom det, var trafikken sakte imot, for det er jo sånn midtskill også der. Så tenkte jeg, hva er dette for noe? Så fikk jeg se at det gikk en kalv der, foran trafikken. Så kom jeg litt nærmere, så var det kalven min. Så kjørte jeg opp til Bråtan for å snu der da. Og så ringte jeg til politiet med en gang, sa at jeg måtte følge med. Ja, de hadde ringt til bonden, han kom, de hadde ringt en ute i på Ringerike da, som trodde det var kalven hans. Men så sa jeg at jeg er bonden. Så kom jeg ned igjen, så fikk jeg snudd den oppover. Helt opp til gangveien, opp til Bråtan, opp der. Så fikk jeg inn i skaven igjen, heldigvis. Men det var noen som hadde åpnet grillen og fått den ut. Så det kan gå galt, men heldigvis gikk det veldig bra. Du bør ikke skrive noe. Hva? Der. Sånn. Der er beina ut. Og det du kan da, surre den. Ja. Og det her er, kan du koke suppe på. Ja, ja, ja. Jeg lagt kaffe på suppe. Ja. Ja, for det var det noen som ville gjøre. Sånn er det. Du kan surre den også. Fylle den med mye godt. Mye godt, ja. Ja. Ja, i dag lager vi pølser. I dag blir pølser. Ja. Skal så mye sånn. Dette blir gourmet-pølser, skjønner du. Ja, Vestmarka-pølser. Det er litt mye som helst, det. Ja. Så det var... Jeg lever etter Jakobs på Holte. Ok. Ja. Og... Da hadde jeg ikke vært som jeg hadde snakket med en dame som jobber der i kjøttavdelingen, og de hadde hatt smaksprøv på alle lammene som hadde fått inn der, og Vestmarka lam var det beste. Hei! Det var rannsøken. Ja, det var rannsøken. Ja. Så jeg leverte 10 lam litt i går igjen, så, men det var slaktet på den mulige slakter. Og så leverte jeg til Jakobsbåten. Så jeg har levert mye til Leagold, 40 lam til Leagold. Oi! Ja. Hvis dere går inn på TV8, så ser dere det. Men hva med hodene? Har dere sånn... Dere har ikke tradisjon for hodene her? Nei, aldri. Egentlig er det ikke sau tradisjon her i Bærum. Nei. Vi hadde sau hjemme. Det var kun for garnproduksjon til bestemor vi hadde. Hun lagde alt garnet selv. Pluss 5 unger. Oi. Hva gjorde de med kjøtt og kaffe? Nei, jeg spiste det, men de lagde stort sett farkål. Ja. Far min ville ha feite søyer som det var ordentlig mat på. Ikke de magre. Men hadde dere mest kuer da, eller hva var det? Ja, jeg vokste opp i melkeku, og så den vi hadde melkeku, og så måtte kjøre melka hver morgen ned til melkebukken med hest.
Og det ble farmen leia, så han sluttet med kuer 62, melkekuer. Gris da? Det hadde vi alltid. Altid. For det var til matproduksjon. Ja. For å overleve. Ja, det så det var ikke noe salg egentlig? Jo, vi beholdt to, solgte tre, så da hadde vi gratis fem, mat. Ja. Det var sånn det var. Ja, så det var... Men... ja, bestemor min hadde den gamle rocken hjemme enda. Hun kala og spant, og rett og slett fordi jeg skulle ha kala. Det var sånn det var. Og så vet jeg at de hadde også jordbær. Da plukket de jordbær om kvelden i kasser, og så kjørte bestefar min dem ned til bussen. De tok bussen inn til Oslo og satte jordbæra der. Og så var jeg hjemme om kvelden. Og da var eldste datteren som var med bestemor med. Hun ble 89 som fortalte det. Jeg visste ikke. Hun gjorde det sånn. Jeg vet, bestefar min drev og høgg litt i skaven tømmer en vinter, like før jul. Da var det mye topper, da, det var lite juletre inn i Oslo. Ja. Fylte den opp høyvognen, så kjørte den inn til Oslo og solgte toppen. Altså juletre. Det er sikkert. Ja, man måtte finne på alt for å overleve. Ja. Men for de dyra som du har nå, har du noe høy, eller hva er det de får? Jeg lager rundballer, sånn som alle gjør. Ja, ok. Ja. Men du har nok areal der ved siden av gården? Eller? Ja, og så leier jeg. Nå har jeg høstet 100 mål bort på Øverland i år, to ganger. Ja. Det er økologisk der borte, vet du. Ja, jeg har hørt om det. Ja. Og så leier jeg den litt rundt i gården. Ja, litt nær. Skottet har jeg leier. Ja, riktig. Økologisk, ja. Søndre Skottet, tror jeg. Ja, det er også han som driver honning. Ja, ja. Det er Sigmund, ja. Ja. Ja, det var kvar i alle år, og han var så overrasket at det var bra avlig uten å gjørsle og sånt. Det var ikke økologisk, så det er litt moro. Du, jeg lurer på, altså når gaupa tar et lam, ja. Hvordan er det den tar det liksom? Det er strupen. Ja, den tar det med en gang, så det er ikke noen lange lidelser. Nei, nei. Jo, det er ikke sånn jerven, liksom. Nei, jeg har finnet et lam som rett og slett har blitt kvært, fordi at han hadde ikke gjort ordentlig jobb. Han hadde gått og etterpå så hadde det hovnet opp da, vet du, så blir det klart. Ja, knuste strupehodet også. Ja, den knuste strupehodet, og så det som var litt tragisk at det tok opp til 5 og natt og spiste litt på ett. Så gikk det på nytt, for at det, ja, det var litt sikkert. Ja, for det sier jeg, det er det som er svart med jerven. Ja, jeg snakket med en, jeg var mye sånn norsk, jeg var fylkesleder i Sørvalgslaget her i Aksjes i 5 år, og da ble jeg kjent med folk over hele landet. Det var veldig moro. Og da var det en oppe i Troms, som var en jerv som tok 20 lam hver natt. Nei. For moroskyld da, liksom. Og hørte den, drev og bråket, men han fant den ikke, men så tok han og samlet alle sørva i et svær bygge, en natt, en kveld. Og da kom jerven dit, og da fikk jeg tatt jerven. Jeg har hørt om sånne, ja, og sånne skikkelig fæle halve. Ja. Ble kalt, oppe på Nordmøre, de kalte den bare Gammel Erik, da. Ja, ja. I meldingstillatelse til alt til slutt, da. Men det blir sånn massemorder, sa de, er forferdelig. Og helt beskjert, liksom. Det er derfor så reven er også, den tar høyre og sånn, den tar bare etter det den trekker. Ja. Og der er reven et mye bedre dyr, sånn. Men han tar bare det han trenger. Ikke ja, eller gampa, den tar også bare det han trenger. Liksom. Nei, de tar mer. Og de gjør det, ja. Det var det vi oppdaget, at det var opp til 5 lam om natten, spiste litt på ett. Retsen gjemte den unna, så skal han matlager. Jeg hadde en uheldig opplevelse med rev som tok flere høns enn det han tok med seg. Lå og strødd utover. Å ja. Ja. Ja, det må ha vært rev, for det var på en øy ute på Vestlandet. Så. Det kan være mink. Mink også kunne vært det. Eller grevling kan være helt forferdelig, og det kjente jeg også. Ja, det kan det. Det var saker da, i hønsehuset også. Ja. Men mink tar også, jeg hadde gjess noen år. Eller, det var en mortenskås, dette er 25 år siden, det var populært, begynte å bli populært. Da. Så prøvde jeg med 15, og syntes det var veldig bra. Det var fine slakt, jeg hadde dem ute, jeg har elven ved siden av der jeg bor, og det var veldig ideelt, og så prøvde jeg. 200 kjøpte året etter daggamle for dem, og så hadde jeg dem inne i en måned, så de hadde fått fjerdrakt, og så slapp de dem ut på beite. Og da koset de seg,
Første natta var minken og tok 20 stykker. Og det var sånn, han bare tar i strupebitt. Tar livet. Som jeg tok dem inn hver natt etter det da, så jeg visste ikke flere. Men det var mye mer jobb enn det jeg hadde tenkt, så da ble jeg slutt med. Men når de blir store... Så minken ute heller? Nei, det ikke det. Men gossa kan jo bytte fra seg da, når blir den stor nok til det, eller blir, ja, blir den det? Ja, men jo, men farmen så at det var ved store gjess, så var den på låvebrua, så var det en mink som hang i fjæra, eller ja, vingen, og da slengte den der i gården, men da slapp et bikkja da, så han tok minken. Ja. Så mink hører jo ikke til lenger. Hører ikke til i samfunnet da, så han er... Gjør mye gjernt. Det er rømte, mener du? Ja, det er rømte. Ja. Ja, og de har avlet seg selv da. Født, og, den elva der ved Ursala, det er jo, sier jeg, heldig fra Rennom og Nord, da, der hvor jeg bor. Og der var det mye fisk når jeg vokset. Fikk fisk på 35 cm faktisk. Det er små her. Og det er nesten ikke fisk igjen etter at du lukte noe her. Hva heter den? Elva? Urselva. Urselva? Ja. Er det minken som spiser fisk? Ja. Minken. Minken tar fisken. Det var så mye fisk der, så hele sommeren så gikk jeg kortbukser uten sko og faget fisk under steina. Nei. Ja. Sånn som gutter kan drømme om i dag. Da var det? Var det øret da? Ja, øret, ja. Dekkeøret. Så det fine dekkeøret var ikke fanget om, så tok jeg, ja. Ja. Unnskyld, dette er vel ikke noe å lage pølse av? Nei. Så gidder du, og hvis du skjærer sånn at vi... Skal vi lage pinnekjøtt av det, eller? Ja, da vil vi... Eller skal vi ta det, skal vi beholde det sånn? Ja, og så skjærer når det er tørka. Ok. Det spørste er om vi skal tilbrede som ribbe eller som pinnekjøtt. For ribbe, da skal det jo være ferskt, og da kan vi dele opp i borsomstukken. Ja, for nå kan vi ta beslutningen. Hvis det skal være et varmt måltid, så vi skal ha noe snart. Passer vel best med egentlig ribbe, da? Eller skal vi lage en sånn krone, altså? Nei, ikke krone. Ribbe bare, ikke karri. Da skjærer du opp her. Jeg har aldri lagt det selv, men jeg bare vet det. Ja, men da kan vi gjøre det, for da kan vi ta sånn krone eller sånn karré. To karréer. Ja, karré. Kan du skjære det nå til en karré, så... Ja, men da er det jo... Ja, ja, jeg kan gjøre det. For vi har ikke plass i fryseren hele tiden. Nå er det jo... Ja. Og resten er... Så klemmer den ikke to langs. Nei, nei. Nei, ikke sant? Ja. For det her kan man koke suppe, da, liksom. Ja, men det er veldig godt, altså. Ribbe er nydelig å spise. Vi har spist det flere ganger nå, og det er kjempegodt. Åh, det er så godt. Ja, det er veldig godt. Ja. Og fordi det blir sånn sprøstekt på toppen, da. Ja. Nei, det er herlig. Det er bare å ta hvert fall. Ribbe, ja. Ja. Ellers. Du kan bruke det forrykkål, da. Ja, forrykkål, ja. Ja, som helst. Forrykkål, sier jeg. Jeg hadde... Jeg fylte 50 år for noen år siden. Og så skulle jeg ha 50-årslag oppe i skreven, da. Det er det jeg har i bursdag i mars. Og da skulle jeg lage en svær gapeøk, og jeg fikk hjelp og sånn dobbelt. Og så hadde en kjæring som laget en lammegryte, svær gryte, for det skulle være 80 stykker som kunne komme opp i skreven. Jeg slakta, hadde fineste lamm jeg lagde til, og så kokte jeg med grønnsaker og alt fineste grønnsakerne. Og så våkna fem om morgenen og hadde en dårlig følelse av andre. Så gikk jeg ut på kjøkkenet, da kokte, da hadde gjæret. Hele gryta hadde gjæret, for jeg hadde ikke kjølet den en gang. Så alt var ødelagt, så da var det helt for tidlig. Jeg kom bort inn til meg og vekte meg og lurte hva jeg skulle gjøre. Alt var bra, så jeg vet. Da gikk jeg opp, jeg har gått på elgjakt før, altså, da gikk jeg i fryseren og fant alt elgkjøttet. Og så lagde jeg kjøttet og sånne billige grønnsaker og frysene. Det ble ikke noe lammegryte på meg. Men vet du, akkurat det der skjedde meg jo. Ja, det er noen gjerninger. Hva er det som skjer? Nei, det er mye fett i den der lammet, eller sauen. Og da, det er... Det blir en sånn gjæring. Ja, for det skjedde altså at vi skulle ha bryllup, ja. Og alle gjestene kom fredag, og jeg hadde lavet. Ja, litt sånn. Ja, det er litt sånn. Lavet er en stor lavegryte. Ja.
Det är det fettet. Jag skönte inte vad som var. Det var köldes ner det en gång. Och lite med grönsaker också, med ärtskuttet är ja, ja. Också väldigt fint. Ja, jag var ärtskuttet, men jag har alltid sånt. Vilken vei var det du skar det? Och så lök, kan det, och det kan vi med lök också. Är det den vei du skar det? Ja, det tar vi sånt. Är det lättast att skära från den sidan och inte från andra sidan? Ja, det är lite fint. Ja, och så har du sånt. Oj! Ja, det lurt att man håller det. Det är det sista jag vill göra.